Hva får vi se fremover fra deg? Du, jeg kommer med en ny plate snart. Den er ferdig og kommer i april. Så nå egentlig bare ser vi fremover mot den. Jobbe frem mot slipp. Så jeg har flere gode låter på lyr, så tror jeg det blir veldig bra. Vi så jo at du bruker mye av deg selv i musikken. Hvordan vil du vise det fremover i låtene dine? Hva vil det handle om? Ja, alt jeg gjør er jo veldig personlig, selvfølgelig. Så ja, jeg tror liksom sannsynlig er det ganske universelle ting som de fleste kan kjenne seg igjen i. Så. Ja. Din hemmelige kjæreste ble avslørt nå. Kommer du til å skrive noe om han? Ja, han ble grundig avslørt. Det måtte jo skje på et eller annet tidspunkt. Nei, du får se. Kanskje. Synes han det var greit å bli avslørt som kjæreste? Ja, da. Jeg tror han er kry uansett.